Ja, frem til nå så har jeg funnet ut hvor 530 000 av de andre pengene har gått. Men det er hovedsakelig bilene går i da. Ja vel. Tragisk. Jeg synes det er helt forferdelig. Men nå har jeg gått gjennom gjelden din, Kåre. Kan du gjette hvor mye du skylder til ulike kreditorer? Banker og kortselskaper? Ja, det var vel en del. Ja, det var det. 763 000. Åh. Det meste av det er forbrukslån. Den gjelda di koster deg 10 000 i måneden i renter. Når du har betalt 10 000 kroner, så har du ikke betalt et øre ned på gjelda di. Å bo i kjellerstua og i pappesker hos mamma og pappa er jo ikke holdbart for en mann på 33. Men du har ikke råd til å flytte ut og gjøre noe annet heller. Så dyr er den gjelda di. Så sånn som situasjonen er nå, så kommer du deg ikke av flekken. Du har refinansiert, lånt penger og så betalt renter. Men gjelda di har jo bare vokst og vokst og vokst. Ja. Penga renner ut, men gjelda går ikke ned. Derfor er denne forbruksgjelda, den er i ferd med å ta knekken på deg.